Setter skia ut, holder igjennom plogen, og så går jeg ned til. Legger ned. Bang! Yes! Ja. Nei, vi er litt slemme da. Dette er forferdelig progresjon på kort tid for Ida. Da skal vi se på nedoverkjøring. Det er jo det jeg liker aller best etter å ha gått opp en fjelltopp eller opp en bakke. Og da begynner vi med plogsvinger. Og vi begynner å gjøre ting veldig langsomt, slik at vi blir bevisst på hva vi gjør. For hvis vi ikke vet hva vi gjør, da er det vanskelig å gå videre og lære noe nytt. Og så har vi en utfordring i forhold til veldig mange andre i bakken og i fjellet, at vi har utstyr som krever en del mer av oss, slik at det er viktig at vi kommer oss lavt ned, og at vi har en god teknikk for å mestre det og for å få det til. Vi er faktisk de tøffeste i bakken og i fjellstien når vi kjører på det utstyret her. Det krever mer, men det skaper også enda mer engasjement, og kanskje enda mer glede å få det til. Ja, ok. Er du klar for å prøve? Ja, jeg tror det. Dette er ikke teori. Vi må kjenne det og gjøre det og i de forholdene vi er. Greit. Du vet, det er dansekurs du er på. Dette handler jo om dansing, å bruke tyngden og rytme og bevege seg. Det eneste er at vi har ski på beina. Overkropp og armer er veldig viktige. Hvordan vi legger tyngden over. Og at begge handskene er gjerne i knehøyde, ikke høyre, og så over den skia som skal styre. Mm. Da vet vi at det blir tyngde på den. Mm. Det kjenner du også. Mm. Hvis du har armene der, eller tilbake der, så blir det mer tyngde og trykk på skia. Mm. Og så bytter jeg derifra, så over dit, legger tyngde ut her, og styrer, og jeg må holde meg her. Og jeg legger tyngden over der, og styrer. Litt sånn bavian, slepp liksom overkroppen ned, skuldrer og heng litt sånn ned. Ja, den er fin. Litt, ja, der er du. Ok, da er jeg good to go. Ja, og du må presse ut godt i plog. Ja, bare prøver. Det er første gang, ja. Der er plog, ja, fin styring, flott styring, ja. Og så bytter du tyngde, ja. Ut med armen. Strekk deg ut der, ja. Flott. Skia virker godt når du får pressa ned. Ja, nydelig. Ja. Helt suverent. Dette er elegante svinger. Full kontroll. Ja. Ja, du ser jo... Jeg trenger jo ikke å si noe. Du kan jo bare se på sporene dine, hvor bra du styrer. Ja. Vi har begrenset støtteflate under oss når vi har fjellski og fjellskisko. Får jeg tyngden bakenfor hærene her, så ramler jeg. Eller hvis jeg får tyngden fremover tærne, så vil jeg også miste balansen. Så det er vanskelig å få god stabilitet i bredden med å stå bredt, og samtidig få det frem og bakover. Vi må velge med fjellski. Enten med telemarkstil, og sette bena godt fra hverandre i for- og bakover, eller å stå bredt hvis det er hardt og iset underlag. Så det er de to grunnstillingene og teknikkene for å berge oss, og det må vi velge med omhu avhengig av føre. Jeg snakker nesten bare om armer og overkropp på skikurs, og hvor vi har det igjen. For det er det som avgjør hvordan vi trykker på skia. Og da er stavene og armene veldig viktige. Nå har jeg gått med staver oppover, og da har jeg de veldig lange, så hvis jeg skal kjøre med de her, så er det lett for å bli at jeg pirker i snøen med armene omtrent i hodehøyde. Så det må vi unngå, for da blir vi mye mer ustabile enn om vi har kortere staver. Ellers så har jeg nå teleskopstaver, så da kan jeg bare
justere lengden på dem, og da justerer jeg det ganske mye kortere enn det jeg bruker når jeg går. Og du kan, en sånn tommefingerregel er at hvis du setter staven på skia, at du skal omtrent ha 90 grader i albueleddet. Ikke så høyt, men heller der eller litt lavere. Da skal vi gå videre fra plogsving. Når vi er trygge på å kjøre stødig plogsvinger, også der det er litt bratt, og på å legge vekta godt over på styresida, så kan vi gå videre til noe som heter en stemsving, eller totaktsving. Det blir et skritt videre fra plog, og ja, som blir nærmere enten det er telemark eller parallell. Så gjør det på to takter. Og her er det fint å gjøre det, her er det passe bratt til det. Stavene er ofte en veldig forstyrrende sak, så enten sett igjen, eller gjør sånn som jeg gjør, hold midt på staven. Og ikke prøve å pirke med staven i snøen. For da blir det lettere å holde lavt tyngdepunkt og ha mer bevisst tyngdeoverføring over skiene. Se. Og så passer jeg på å ha litt vinkel mellom skia foran og bak. For da er mer stabilitet sideveis. Setter skia ut, legger vekt over og går ned. Etter skia ut og ned. Etter skia ut og ned. Om jeg nå får inn stavisettet sammen med stemmesving. Opp og ned. Opp og ned. Ja. Det er noen steder hvor du kanskje ikke skal ta sjansen på å svinge, hvis ikke du er helt trygg på at det går bra, og da, og særlig hvis det er bratt og litt hardt, da er det tryggeste kanskje å bare skrense nedover. Gå lavt ned og brei fotstilling. Da kan du skli både bakover og fremover. Slippe armene helt ned i høyde med anklene. I hvert fall leggene. Da kan jeg stå ganske støtt og navigere frem og tilbake. Ja, sekken den tar jeg og strammer ganske godt i sånne kompresjonsreimer for å få den tett inntil ryggen, og sånn er halvpakka og ikke sånn slenger. Det er en ting. Det kan du egentlig gjøre alltid på tur, for det gjør stor forskjell. Og det andre som jeg spesielt passer på når jeg skal kjøre nedover, det er at jeg gir ut litt ekstra lengde her for å få dratt sekken mer ned på hofta, mer ned på ryggen. For da får vi også tyngden lavere der. Og at den sitter godt med dette beltet og på brystseilet. Da har jeg fått faktisk tyngdepunktet litt lavere på grunn av at jeg senket sekken. Og blir bedre å kjøre på ski med.